så er det lett å bli på en måte forført av gamle sjøkart. De er jo så vakre og fine og har så mye informasjon ofte om hvordan hva folk tenkte om sine egne omgivelser. Og så var jeg opptatt av, eller jeg var fascinert av, krydderhandelen. Altså på 1500-tallet så seilte jo fartøyer da mellom Europa og Bandaøyene, omtrent da på andre siden av jordkloden, en liten øygruppe i Indonesia, for å hente muskat og andre krydder som var høyt verdsatt i Europa. Og de reiste altså dit da på den tida uten å ha egentlig noen særlig peiling på hvor de befant seg, hvis ikke de så land. Altså det skal litt mot det, å legge av gårde så langt, uten altså å kunne vite hvor du er, uten å se land. Så det å se land var jo viktig, og det er jo også da en av grunnene til at utbyggingen av fyrvesenet var viktig, ikke sant? Fordi det utvida de sjøfarendes mulighet til å få landkjenning. Men det var altså denne vitenskapen om navigasjon, da. Så det forutsetter jo da kunnskaper om geografien på jordkloden, oseanografien, altså hvordan havene og havstrømmene er. Ofte meteorologien spiller viktig inn, og så er det da astronomien. Og det har vært en utfordring opp gjennom historien å finne fram til felles allmenngyldige mål og enheter som gjør at det er på en måte en slags felles forståelse om hvor lang er en fot, for eksempel. Altså, det er jo engelske fot, og det er norske fot, og danske føtter, og franske føtter, og all verdens føtter, og ingen av dem er like før på slutten av 1800-tallet, hvor dette ble normalisert. Metersystemet som en slags måleenhet, hvor både alen og fot og alle disse andre målene ble målsatt etter, det ble innført i 1875. Litt på tross av England, da, for de holdt jo på sine egne greier. Men allikevel så var meteren, den franske meteren, den var hellig. Det er en metallstav som oppbevares under de mest kontrollerte forhold, både med temperatur og sikkerhet og all verdens greier, et eller annet velv i Frankrike. Men altså, vi har jo noen sånne begreper som i dag så bruker vi stort sett sjømil, nautisk mil og knopp. Det er stort sett det, er det samme, ikke sant? Men sånn har det ikke alltid vært. En annen ting er jo det at for å, en posisjon, da, det er jo altså Lindesnes for eksempel har jo 57 grader 58 minutter nordlig bredde, 7 grader 2 minutter østlig lengde, sånn grovt regnet. Det er jo da sånn enhver posisjon på kloden er definert, altså østlig, vestlig lengde, nordlig, sydlig bredde. Og det har jo med globusen å gjøre, hvor altså det er ekvator på midten som deler mellom den nordlige og sørlige halvkulen. Så om du har nord eller sør bredde, så er du også på nordsida eller sørsida av ekvator. Og så er det lengdegraden, som har vært den store nøtta i navigasjonsvitenskapen, jeg kommer tilbake til det. Det er jo da om du er på øst eller vest sida av nullmeridianen. Og det er også den linja som går mellom polene, og hvor du da har nullmeridianen som også blir da datolinja på den andre sida av kloden. Altså den som står vinkelrett på ekvator.
Det var sånn helt opp til 1800-tallet, så hadde nærmest hvert land sin nullmeridian, hvor de regnet da posisjonene utifra. Og det gjorde jo da at steders posisjon, det var forskjellig, avhengig av om du snakket med en nordmann, eller en franskmann, eller en engelskmann. Og det på internasjonal skipsfart så skjønner vi at det der er ganske klønte og ganske tungvint. Så kampen var da å vinne og knekke den koden med å kunne regne ut lengdegraden, og da fikk man altså definert nullmeridianen, hvor den skulle gå, og det ble jo, som vi alle vet nå, så ble jo det engelskmennene, for det er Greenwich som er skjæringspunktet for den globale, i dagens globale nullmeridian. Selv Norge hadde sin egen meridian faktisk, den var vel oppe ved polarsirkelen, tror jeg, skar igjennom der et eller annet sted. Den er et slags tusenårssted, den også. Men altså så var det dette da med sjømil, nautisk mil og knopp. Og det hang altså da sammen med beregningen av jordens størrelse. Dette er jo noen som har opptatt av astronomer til alle tider, ikke sant? Hvor stor er jordkloden? Og de greske astronomene, de fant ut at jorda var ei kule, eller så nær ei kule du kan komme. Og de regnet også faktisk jordens omkrets ut nok så nøyaktig. Så ble det noen kludder med dette her i middelalderen, og når du liksom fikk et autoritært, religiøst verdensbilde, hvor Jerusalem var jordens midtpunkt, og også universets midtpunkt. Og da trodde man jo at alt sirkulerte rundt jorden, og noen mente jo da også at jorda var en flat kule, men en flat skive. Men altså, jorda er en kule. Og vi vet at sirkelen er jo da delt inn i 360 grader. Og i løpet av 24 timer så roterer jo jorden rundt sin egen akse, ikke sant? Og det går an da å finne ut og sette opp noen regnestykker utifra dette her, og det gir oss da noen resultater som har betydning for navigasjonen. Jordens omkrets ved ekvator er grovt regnet 40 000 kilometer. 40 077 kilometer er den vist. Så er den litt kortere over polene, fordi jorda er litt flatklemt. Den er litt breiere rundt magen enn som mange av oss, enn de er på i lengderetningen. Men altså ca. 40 000 kilometer. En ekvatorgrad, det blir jo da 40 000 kilometer delt på 360, og det er altså 111,324 kilometer. Og et ekvatorminutt er da ekvatorgraden delt på 60, og den er altså 1851,8 meter. Merkelig nok så er det altså sjømila, som da er avrundet til 1852 meter. Det er altså et ekvatorminutt. Og det, it makes sense. Men så var det sånn at en sjømil, og det er ikke det samme som en nautisk mil, historisk sett. En sjømil var en femtendedels ekvatorgrad, 7420 meter, og den er fire nautiske mil.
Og derfor har vi fått begrepet på nautisk mil, så kalte de gamle sjøfolka kalte jo det for en kvart mil. Altså det var en kvart sjømil. Men når en da prøvde å få samordnet disse her begrepene, så falt liksom sjømila, den falt bort, og så ble man stående igjen med en nautisk mil, som da det samme som en knopp, altså det 1852 meter. Hvis du kjører en båt i en knopp, så kjører du 1852 meter i timen. Så en nautisk mil og en knopp, og nå i dag også, etter 1929, så en sjømil og en nautisk mil det samme. Litt forvirrende, men... Du kan regne deg frem til dette også med å gå på meridianen mellom polene, men vi skal la det ligge nå. Du kommer frem til samme resultatet. En må jo ha liksom et begrep om avstander for å kunne finne ut hvor man når man på sjøen. Og så må man jo ha et begrep om geografien. Jeg nevnte allerede at kartografien er jo en særdeles fascinerende vitenskap i seg selv. Det egentlig så stort tema at det kunne vært en eget foredrag ved en annen anledning. Men altså, de første seilingsbeskrivelsene som kom, det var jo hollandske seilingsbeskrivelser fra 1500-tallet. De inneholdt selvfølgelig grove fortegninger av hvordan landene plasserte seg på jordkloden. Ikke veldig nøyaktig, men gjenkjennbart. Vi burde kanskje tatt ned Wagner eller noen av de bøkene vi har oppe, men i alle fall, det som var vel så viktig i seilingsbeskrivelsene da, det var jo å ha en oversikt over landtoningene. For igjen så søkte man altså åpne land så sant man kunne for å få en formening om hvor en var. Dette fra det danske kartverket fra 1805, og selv da så var det altså av stor betydning å vise hvordan landtoningene langs kysten var, sånn at man fra sjøen kunne ta peiling på kjente fjellformasjoner eller andre ting på land da, som kunne gi en slags peiling, krysspeiling på hvor man befant seg. Og som jeg sa, det samme var jo tilfellet når fyra kom. Det var at de store kystfyra, de skulle være sånn plassert at du kunne se i alle fall to samtidig. Det gjorde det jo mulig å gjøre en krysspeiling i den forstand at du har vinkelen til det ene fyret og vinkelen til det andre fyret, og i kryssningspunktet der befant du deg. Men så var det det å bestemme farta da. Altså, den store utfordringen er jo da å ha en formening om hvor du befinner deg når ikke du ser land. Og da måtte man jo ha en formening om hvilken retning man hadde beveget seg i, og det er jo da selvfølgelig kompasset. Alle skip hadde et skipskompass. Det var da, ja, dere vet jo hva et kompass er. Det er vanligvis fylt med sprit da, så dette kan bevege seg fritt, men Simen har drukket opp spriten, så nå står det litt stille. Altså, øst-vest-nord-syr, himmelretningene har menneskene kjent til siden tidenes morgen, og de har vist at sola står opp i øst og går ned i vest. Og selve kompasset er antagelig en kinesisk oppfinnelse, og ble tatt til Europa av de Feng Shui og de store kinesiske sjøfarerne seilte rundt omkring på store områder av kloden på 1400-tallet,
blant annet til Italia og til Pisa. Så hvis man leser sånn litt eurocentrisk sjøfartshistorie, så står det ofte at kompasset er funnet opp i Italia på 1400-tallet, eller 1300-1400-tallet. Men sannsynligvis altså fra Kina. Så retningen, og så er det jo farten da. Og farten, det måler man jo med en logg. Den eldste formen for logg, det var rett og slett en trebit, som en matros sto foran i skibet og heiv den på sjøen, og så sto det en bak, og så når den traff vannet, så begynte han å telle etter hjerteslaget, som stort sett er nesten et sekund, og så til den da passerte akterenden av skibet, hvor lang tid det tok, og så beregnet man skibets hastighet ut fra det. Senere så ble det litt mer avansert med at man brukte tauer med knuter på, og så heiv man ut tauet, og så rant det tauet ut, og så utifra da hvor mye tau som rant ut i løpet av en viss tid, så beregnet man hastigheten. Og det er det akkurat det samme for så vidt prinsippet som er med, her har vi en slepelogg. Nå er vi liksom på 1800-tallet, og det er blitt litt mer system på sakene. Dette er jo en propell, rett og slett, som blir slept etter båten. Og så er den festet da til et tau, som går ombord i båten. Tauet vil jo da rotere, sånn som propellen gjør, og så vil det roterende tauet være festet her, og alt etter hvor fort det roterer, så får du da en beregning av hvor fort båten går gjennom vannet. Enkelt, men ganske genialt system. Men hvor nøyaktig det var, det er jo en annen sak. Fordi at den loggen, slepeloggen, den måler jo den relative farten gjennom vannet. Den måler ikke den absolutte farten over grunnen. Det er to forskjellige ting, ikke sant? Bare tenk deg, hvis du kjører en båt opp ei elv, hvor du har en kraftig strøm imot, så vil jo den slepeloggen gi deg at du kanskje beveger deg med 10 knops fart, mens du realiteten beveger deg med 2 eller 3, fordi du har elvestrømmen imot. Så forbundet med store usikkerheter, men likevel bedre enn ingenting. Og så er det jo tida da, for altså retning, fart og tid. Og tida, det målte man jo ved timeglass. Nå er dette en søt liten miniatyr som vel er laget for å koke egg, tror jeg. Men et vanlig timeglass på en seilskip, det var jo av en viss størrelse, og det varte en halv time. Og det var en spesiell, det var en del av vakta, å passe timeglasset, og snu det så snart det var tomt. Altså, å holde rede på tida, det var viktig. En halv time, en vakt ombord på et skip er 4 timer, 8 glass. Ja, da har vi altså sånn noenlunde klart å bevege oss fra land. Men så er jo utfordringen da hvor på kloden vi befinner oss. Og da må vi begynne å snakke om middagshøyden. Middagshøyden er jo et
overført, kan jo brukes i overført betydning. Du kan snakke om at en eller annen person er over middagshøyden, ikke sant? Altså, han har vært på topp og er på vei ned igjen. Men det er jo da selvfølgelig knyttet til solens gang over himmelen. Og det å kunne ta solhøyden når den sto på sitt høyeste, det er helt avgjørende for den klassiske navigasjonen. Om natta så kunne du bruke polstjerna på den samme måten, på den nordlige halvkulen, og sydkorset på den sørlige halvkulen. Ved altså å måle vinkelen mellom horisonten og stjernen, eller sola da, helst sola. Igjen da, så er jo dette knyttet en viss usikkerhet til, for det er jo mye regn og skyer og drittvær, så det forutsetter jo altså at du har en klar himmel. Og det kunne gå langt, mange dager og uker mellom hver gang du fikk sjans til det. Men altså, å ta solhøyden, det var viktig for å bestemme, la oss holde oss da på den nordlige halvkulen, også i vår del av verden, for å vite da breddegraden. Fordi vinkelen til sola, den varierer med breddegraden på kloden. Dette har altså vikingene visst. Hvordan de har visst det, det er litt uklart. De kan ha lært det på sin ferder til Istanbul og det hellige land av greske filosofer eller arabiske astronomer, vi vet ikke. Eller det er på en måte bare en slags erfaringskunnskap som de har hatt. Grunnen til at jeg kan si at vikingene visste det, det er det at i Grønlandssagaen så står det et kort lite avsnitt om at de ligger ombord i båten, og så på da, midt på dagen, så måler de skyggen som båtripa kaster inn i båten utifra da vinkelen til sola. Og ut fra det så kan altså styrmannen si sånn noenlunde hvor langt nord de er. Eller at han kan i alle fall si at de er veldig langt nord. Så, lenge så var det breddegraden man liksom kunne måle. Og du hadde mange forskjellige måleinstrumenter for å ta breddegraden. Det var Jakobstaven, er jo en kjepp med en pinne som glir, som er noe av det samme. Altså du finner vinkelen da opp til sola eller til stjerna. Og så ble det da etter hvert sekstanten som ble på en måte det mer sofistikerte måleinstrumentet, hvor man altså da gjennom å stille inn disse speilene og sånn, kikke gjennom linsa her, så vil du også kunne her tegne, få en gradering av hva slags vinkel det var. Og da måtte man inn i tabeller da, for å finne ut liksom hvor man, hvilken breddegrad man egentlig var for. Altså, disse her nautiske tabellene, det var jo et helt bibliotek, hvis det dekte hele verden. Fordi vinkelen vil variere, og også da i forhold til distanse. Vi snakker om ekvator, men breddegradens lengde, altså den sirkelen som er oppover her, ikke sant? Den lengden på den blir jo mindre og mindre jo lenger nord du kommer. Sånn at også da for å måle ut den distansen, så trengte du tabeller for å regne om. Ganske tungvint. Men, igjen, det beste man hadde å rutte med. Som jeg sa, altså, lenge så man prøvde masse forskjellige metoder for å finne ut av
av lengdegraden, hvordan man skulle måle den. Alle Europas kongehus, de hadde liksom ansatt astronomer og nautiske eksperter og prøvde å knekke denne koden, og det var selvfølgelig forbundet med herredømme på havet. Hvis man klarte å knekke den koden, så ville man få et forsprang framfor konkurrerende nasjoner i herredømme på havet. Og de fleste kongehus hadde da også utlovet store pengepremier for de som klarte å knekke denne koden. Jeg kommer tilbake til det. Jeg tror prisen, den engelske prisen, var vel på noe som i dag ville vært rundt 30 millioner kroner, så det var relativt mye penger. Men før man klarte å knekke den der koden, så var man på en måte, for å berge seg så sikkert som mulig, så prøvde man så langt man kunne å seile på samme breddegraden. For den kunne du holde noenlunde konstant da, ved å måle solhøyden på samme tidspunkt hver dag, så kunne du holde deg noenlunde på samme breddegrad. Det som litt morsomt å se på kartet da, nå vet ikke jeg hvor dette, ja, det jo litt for det av norske kysten det der, men hvis vi ser på, tenker vi oss Europakartet, så var det mange seilskip som de foretrakk å seile nord om Skottland framfor å seile kanalen. Og det var mange grunner til det. Blant annet så drev jo engelskmennene, og de måtte betale skatt. I verste fall både til engelskmennene og franskmennene for å seile gjennom kanalen. Og det andre, det var det at om de tok seg opp Irskesjøen eller nord om Irland, hvis de kom fra Amerika, og nord om Skottland, så har du fra Peterhead i Skottland, altså det neset som stikker ut ved fjorden inn til Inverness, derfra til Lindesnes, så er det streit breddegradsalas. Det er samme breddegraden som gjør at det er lett å ta seg over Nordsjøen uten å rote seg vekk, hvis du har klar himmel og været er med deg. Og sånn vil du finne da at mange av de hovedrutene på kloden, de er på en måte ble skapt gjennom å legge seg på at de følte kysten til et punkt hvor de hadde kunne følge breddegraden til et punkt på landsida i den retningen de skulle. Historien er full av de mest verkverdige feilnavigasjoner. Altså, det er helt ufattelig hvordan folk kunne rote seg vekk. Og ble du liggende i storm og uvær en ukes tid, så var det liksom du hadde veldig liten mulighet til å vite hvor du befant deg, før du hørte brotta fra land. Derfor altså viktigheten av denne lengdegraden. Og det var da selvfølgelig to fløyer. Det var astronomene som mente at det er bare liksom himmelvelvingen som kan løse dette. Og de drev og forsket på planetenes bevegelse over himmelen, stjernene, det ene med det andre, og kom med masse teorier. Og kom for så vidt et stykke på vei, men de klarte liksom ikke helt å knekke koden. Men så var det da altså denne her urmakeren i England, som hadde en veldig interessant tanke. Han het Harrison, var ikke noe rik mann, han var en relativt enkel håndverker, bodde i en småby ut forbi London, tror jeg, og han var ikke en del av liksom det
akademiske gode selskap I England på den tiden. Vi befinner oss nå på 1700-tallet. Men altså da I 1737 så lanserte han verdens første såkalte kronometer. Og det skulle da gjøre det mulig å beregne lengdegraden relativt nøyaktig. Så må vi da spørre, hva et kronometer? Dette et kronometer. Det en klokke. Det faktisk det der. Et kronometer en klokke. Det har et oppheng som gjør at det tåler slingring, og det har et urverk som så fininnstilt at det skal ikke hverken gå fortere eller saktere, selv om det blir utsatt for ekstreme bevegelser eller blir utsatt for ekstreme temperaturvariasjoner. Det var kravet. Dette jo en søt liten, det ikke akkurat, det ble faktisk laget en lommemodell, dette litt stor lomme da, men altså, de minste kunne ha størrelse som et lommeur. Men Harrisons første, det målte 4x6 meter eller noe sånt, og var da et urverk som var montert I en stor trekonstruksjon, som da ble heist ned I lasterommet på skutene og montert der. Og det skulle altså, det betød at man da skulle kunne holde en fast og nøyaktig tid. For hele poenget hans, det var, da vi tilbake til astronomien, altså at jorda beveger seg 360 grader I løpet av 24 timer, Og det betyr da at hvis du har nullmeridianen og tenker deg at du seiler langs ekvator, for eksempel, hvis du tar middagshøyden, solhøyden, der du befinner deg klokka 12, ut på det åpne havet. Da klokka 12, ikke sant? Og dato og sånn holder du greie på med timeglasset. Men så har du kronometret der nede. Og det forteller hvor mye klokka I Greenwich. Og da kan altså tidsforskjellen mellom den lokale tida, klokka 12, og det som kronometret viser at tida I Greenwich, utifra den tidsforskjellen, så kan du regne ut hvor langt du har beveget deg østover eller vestover I forhold til nullmeridianen. Det ganske smart tenkt. Og dette gjorde jo da selvfølgelig at England ble på en måte gikk seirende ut av kampen om navigasjonsteknologiens framgang. Og det gjorde at nullmeridianen gikk gjennom Greenwich I England, solobservatoriet I England, ikke I Paris, ikke I Lisboa, eller I Norge for den saks skyld, men Greenwich Mean Time. Det ble loven som gjaldt tidsregning på hele kloden når det gjaldt sjøfart. Men så var det jo sånn da at det vakte jo en viss sjalusi at denne her relativt enkle urmakeren på en måte skulle ta rotta på hele det akademiske miljøet I Kongeriket England. Så de gjorde hva de kunne da, for å hindre at han fikk denne prisen. Og jeg tror det gikk en 10-12 år før han da omsider via rettens vei klarte å bli tilkjent premien som den rettmessige oppfinner av teknologien som skulle til for å bestemme lengdegraden når man til havs. Vi får la kartografien ligge litt.
Det er jo, som sagt, det er et veldig spennende tema det jo, og veldig figurativt. Og det kan vi gjerne prate om en annen gang. Men jeg vil heller prøve å også si noe om da... Jeg sa det var, jeg synes det var fascinerende at de dro til Bandaøyene I Indonesia uten å kunne se, vite hvor de var når ikke de så land. Og det var en ting til også som jeg synes var fascinerende, og det var jeg jobbet hos fiskerisjefen. Og så var jeg på et møte der, og noen av fiskerne fra Flekkerøya var med, og så... Og så sier han ene fiskeren I en kaffepause der, sier han, «Det har du merket, og nøyaktig han blitt den der GPS-en nå?» «Ja», sa han, «ja, nå jo...» Men da var det altså, de hadde jo da GPS, fått det ombord, som det moderne navigasjonshjelpemidlet. Og det jo da, som alle vet, basert på at man har skutt satellitter opp som sirkler rundt jorden og som sender ut signaler og som gjør at når GPS-mottakeren din som var svære apparater I gamle dager, men som nå en mobiltelefon at du får du inn 2, 3, 4 signaler fra satellittene, så får du eksakt posisjon hvor du befinner deg men sånn var det ikke fram til Golfkrigen Fordi dette var jo en teknologi som var utviklet av det amerikanske forsvaret, og det ble jo beskyttet. Sånn at de la inn en scrambling på disse satellittsignalene, som gjorde at du fikk ikke en posisjon mer nøyaktig enn pluss minus 100-200 meter. Og hvis du skal tråle reker, så det litt for grovt, ikke sant? Altså... Så de måtte bruke de gamle MEA de hadde. Men altså, under Golfkrigen så var det jo en hel internasjonal flåte av krigsskip som amerikanske allierte som deltok I operasjonene I det indiske hav. Og da måtte de fjerne den scramblinga, for ellers så var farene for at de krasja med hverandre for stor. Og så ble det da etter Golfkrigen, så ble det nærmest et internasjonalt krav at denne skremlingen skulle bort, fordi man skulle øke sikkerheten til sjøs. Og så fikk man, I tillegg til satellittsignalene, så fikk man det som het DGPS, altså man fikk landstasjoner, mange av dem var fyrstasjoner, som sendte ut da korrigerende signaler, som gjorde at I dag så vi vel nede på pluss minus 1 meter, I alle fall, av sikkerheten på GPS-en. Vel, det ble ikke så mye fyr her. Jeg kunne sagt mye om det også I navigasjonssammenheng, men nå var det liksom... På engelsk så skiller man jo gjennom mellom navigation aids, og aids to navigation. Og det avhengig av hvor du befinner deg. Hvis du ombord I båten, så bruker du navigation aids. Altså kompasset, kronometret, sekstanten, det navigation aids. Mens installasjoner utenfor fartøyet, det aids to navigation. Det fyr, sjømerker, alt som liksom ekstern infrastruktur, Det aids to navigation. Så nå var det stort sett navigation aids som var fokus I dag. Det var jo, vi begynte litt med det at til å begynne med så navigerte man jo hovedsakelig etter solen eller stjernene. Mange av dere har sikkert vært borte I seilasene I Stillehavet, altså mellom øyene I Stillehavet, så seilte jo øyboerne opp til 13 000 kilometer I åpent hav, uten kart, uten hjelpemidler, annet enn
det de hadde i hodet. De lagde faktisk, de kunne lage seg en slags kart av små bambuspinner, som de la sammen og som til et mønster som både fortalte noe om bølgeretningen og bølgelengden og bølgestørrelsen, og også i forhold til himmelretningene og hvor de skulle seile. Dette kan jeg ikke nok om til å forklare fullt ut, men det de også kunne hjelpe seg med, det var jo skyer, fordi at rundt Stillehavsøyene så oppstår det ofte på grunn av fuktigheten fra land, så oppstår det skyformasjoner. Og selvfølgelig, sånn at man, hvis man så bestemte skyformasjoner, så visste de at det var, der var det land, for det var den typen skyer. Og så hadde man selvfølgelig dette med sjøfugl og sånn, at hvis sjøfuglene begynte å komme, så hadde man også retningen mot land. Men altså, til å begynne med, så var han prisgitt stjernene for å kunne navigere. Så tok man stjernene ned fra himmelen og satte de på jorda. Og det ble til fyrene som viste vei. Mens nå, i GPS-en tidsalder, så har vi tatt stjernene på jorda og sendt de opp til himmelen igjen. Takk for meg.